Nissan. Klokka er 23.39. 22.39. Dagen har gått etter, altså. Faen, jeg er et så sykt rart humør for tiden. Fordi jeg liksom, jeg vet ikke, jeg føler jeg lever samtidig ikke. Det var veldig merkelig formulert. Men jeg føler ikke jeg har noen meninger. Jeg føler ikke jeg har en hverdag. Jeg føler ikke det har noe å si. Jeg føler ikke jeg får gript dagen. Jeg bare eksisterer og gjør ting her og der. Skjønner dere hva jeg mener? Jeg klarer ikke å sette ord på ting. Jeg vet ikke hvorfor jeg er sånn. Før så var jeg sykt utadvent, og jeg ble med masse samtaler. Jeg elsket å ligge og diskutere med folk om ting jeg synes var urettferdig eller irriterende. Og nå når jeg prøver å melde meg inn i for eksempel debatt eller stå opp for meg selv, så bare velger jeg heller å drite i det, fordi jeg føler at jeg ikke får formulert meg på riktig måte, og jeg gir opp. Sånn. Så av og til så lurer jeg på om det har blitt sånn fordi at jeg ikke utfordrer meg selv nok i hverdagen med språk og forståelse, eller at jeg bare rett og slett, vet ikke, altså, jeg er ikke lat. Jo, jeg er litt lat også, men ikke på den måten. Fordi jeg er et sykt filosofisk menneske, og jeg elsker å prate med folk, og jeg liker å ytre meningene mine og sånn, men jeg vet ikke, jeg føler ikke jeg lever, eller jeg føler ikke, jeg vet ikke noen ting over hva jeg vil. Jeg føler ikke jeg har noen mening med livet, på en måte. Det var veldig merkelig sagt, men det er de tankene jeg har nå. Og så føler jeg at det er så urettferdig overfor de jeg henger med, da. At jeg bare er der. Jeg bare sier ting, og jeg bare gjør ting, og jeg tenker ikke. Det blir så feil å si det at jeg trenger noen som kan hjelpe meg å leve litt. Det blir også feil, fordi jeg har jo akkurat vært i Thailand, for faen. Jeg har jo levd livet som faen. Men når jeg ligger her nå, så kjennes det ikke ut som jeg har vært der, på en måte. Fordi jeg føler livet mitt går i sånn der autofokus, faktisk. Autopilot, heter det. Skjønner dere hva jeg mener? Er det en sykdom? Burde jeg oppsøke lege? Har jeg vitaminmangel? Hvorfor er jeg sånn her? Hvorfor klarer jeg ikke å... De eneste gangene jeg føler jeg på en måte lever i nuet, er når jeg sitter og ser serie og begynner å grine. Da vet jeg at jeg lever, for da blir jeg lei meg. Eller hvis jeg sitter i sofaen til Tina, og vi snakker, og vi ler, og har det dritgøy, så vet jeg at jeg lever. Jeg føler hverdagen går så sykt fort, og jeg vet ikke helt hvorfor det har blitt sånn. Og det er mange ganger jeg har lyst til å lage dype videoer, der jeg sitter og snakker om ADHD for eksempel, eller depresjoner, eller sosialfobi. Men jeg bare har ikke orken til å gjøre det, eller jeg vet ikke helt hvordan jeg skal formulere meg for at dere skal forstå. Og så synes folk så synd på meg hele tiden, og det synes jeg er så ræva. Sånn som i dag så la jeg ut et bilde på Instagram hvor jeg hadde skrevet ned litt av disse tankene som jeg sitter og forteller dere nå. Da var det, du er så sterk, Nelly. Og pray for you. Bla, bla, bla. Det er ikke synd på meg. Slutt å synes synd på meg hele tiden. Selvfølgelig, jeg blir jo glad for at dere bryr dere, men det er ikke det som er poenget mitt. Poenget mitt er at jeg vil dele de tankene som er inne i hodet mitt. Det verste jeg vet er når folk synes synd på meg. Hvis jeg er lei meg, eller hvis jeg er sint, så vil jeg jo bare være glad. Jeg vil ikke at noen skal bare, å, så synd på deg. Jeg vet ikke helt hva jeg vil med dette her, men jeg kjenner ikke meg selv igjen lenger. Og jeg hater at det har blitt sånn. Så det er liksom sånn at jeg higer så mye etter forskjellige ting. Og jeg tenker at, å, ting hadde vært så bra om det hadde vært sånn og sånn og sånn. Og så blir det sånn og sånn og sånn. Men så er ikke det godt nok. Jeg vet ikke, jeg blir liksom aldri fornøyd med noe som helst. Fordi får jeg det litt bra, så vil jeg ha det bedre. Og hvis... Nei, jeg vet ikke. Jeg er så sykt dårlig til å sette pris på ting også. Det har jeg alltid vært da. Jeg tenkte, nå er jeg rundt 24, liksom. Nå burde jeg begynne å sette pris på det livet jeg har. Herregud, jeg har jo drømmelivet. Jeg sitter og snakker til et kamera, og det kan jeg leve av.
Det her skulle egentlig bare bli slutten av en blogg. Ah, nå stakk jeg meg så langt inn i øret. Åh, jeg skulle bare klø, så stakk jeg meg så langt inn i øret. Men ja, det her skulle egentlig bare bli en vlogg. Når dere kjenner meg når det kommer til sånn her, så begynner jeg bare å prate og prate og prate. Hva mer er det jeg ønsker meg, da? Hvorfor, altså... Jeg ønsker meg ikke noe mer. Jeg har verdens beste venner. Og jeg har den jobben her. Jeg kan stå opp når jeg vil, jeg kan legge meg når jeg vil. Lager jeg oftere videoer, så... Har jeg kanskje råd til det kameraet jeg har hatt lyst på? Lager jeg litt færre videoer, så er det bare digg for helsen min, for da kan jeg bare ligge og slappe av og fokusere på meg selv. Jeg har forsvunnet. Jeg bare sier og gjør så mye teite ting. Men folk blir jo glad i meg, så det må jo være noe. Det er så mye småting. Det er sånn, hvis noen spør meg, har du det bra? Så vet jeg ikke. Fordi at det er så mye småtanker jeg vet som stresser meg. Men samtidig så klarer jeg ikke å sette fingeren på hva det er. Hvis jeg er i dårlig humør og noen spør meg hva det er, så vet jeg ikke. For jeg vet ikke hvor jeg skal starte. Jeg har ikke orden på tankene mine i det hele tatt, og det stresser meg. Fordi da kjenner jeg ikke meg selv. Og da vet jeg ikke hva jeg kan gjøre for å få meg selv til å føle meg bedre. Jeg synes det er så trist, fordi jeg pleide å være en jente som var full av liv, og som var morsom, og som elsket oppmerksomhet, og som kanskje ikke hadde full kontroll på livet, men jeg visste hva jeg ville, og jeg visste hva som skjedde der og da. Men kanskje det er sånn her det er for alle. Men at folk bare ikke tenker noe over det, og bare gjør det de vil, jeg vet ikke. Fordi det er jo ikke det at jeg ikke vet hva jeg vil, sånn sett. Så som for noen dager siden så lå jeg bare her og på bursdagen min, så ringte mamma, så satt jeg og pratet med mamma, og så ringte Marte meg, manageren min. Hun ringte meg kanskje en halvtime etter det. Bare, hei, jeg har lyst til å pitche deg inn til en idé, har du lyst til å være med på dette? Og jeg bare tenkte, yay, gøy! Det der er noe jeg brenner for, det har jeg lyst til. Så det er på en måte ikke det som er problemet, men jeg bare klarer ikke ta tak i ting og bare vite verdien av det. Er det riktig å si? Er det sånn? Er det noen andre som har det sånn? Ellers så trenger jeg bare å snakke med folk som utfordrer meg. Jeg tror jeg trenger litt til å bli utfordret. Noen som får meg til å tenke litt. Og det er jeg veldig heldig med, fordi de aller fleste vennene jeg har er YouTubere. Det er kreative mennesker som liker å finne på nye ting, og som ja, liker å være kreativ. Og det har jeg så godt av, så er det definitivt de beste vennene jeg kan få. Men hva kan jeg gjøre da? Jeg følte det jo sånn her, eller jeg har følt det sånn her ganske lenge. Selv før det. Men selv om jeg har fått nå veldig, veldig mye å gjøre, så er det fremdeles sånn. Og jeg liksom prøvde å ta vitaminer, jeg har liksom gjort sånne ting, men jeg vet ikke hva det er. Om det er noe galt med meg, eller om det er sånn her for veldig mange. Om jeg klarer å formidle det jeg mener, sånn at dere forstår hvordan jeg har det. Jeg lurer litt på om det er ADHD-en som gjør at det blir sånn. Fordi ADHD-en får meg til å overtenke. Og så kommer det an på hva jeg overtenker. Men hvis jeg overtenker sånne ting som det her, så blir jeg frustrert. Og så blir jeg lei meg. Og når jeg blir lei meg, så blir jeg svak. Eller ikke svak, men jeg blir... Var det motsatt av immun? Skjønner du hva jeg mener? Jeg blir litt sånn fragile. Jeg blir sårbar. Og når jeg blir sårbar, så blir jeg så lett mottagelig for sosialfobien. Og så gjør det meg trist. Men jeg føler at jeg har ikke hatt noen spesifikke sterke følelser. Jeg gråter så å si aldri. Jeg er glad. Sånn skikkelig, skikkelig, skikkelig glad. Er jeg sånn av og til. En gang i uka, kanskje. Jeg er sjeldent sint. Jeg bare er rett og slett monoton. Jeg føler ingenting, føler jeg. Jeg føler ingenting, føler jeg. Utrolig slitsomt å sitte og tenke sånn. Og så føler jeg at jeg har mistet meg selv på YouTube. Jeg har egentlig litt lyst til å ta ned den innkjøpsvideoen. Fordi før også så fikk jeg sykt mye spørsmål. Kan du lage sånn og sånn og sånn og sånn?
Men så hadde jeg min greie. Jeg bare, nei, jeg kommer ikke til å gjøre det. Men nå så bare gir jeg etter. Jeg føler jeg bare glir inn til den typiske jente-YouTube-verden. Den jeg ikke vil være i det hele tatt. Jeg har lyst til å være guttenelig. Det er den jeg er. Jeg har lyst til å gå i oversized hoodies og joggebukser på fest. Fordi jeg er ikke så usikker lenger at jeg er nødt til å drasse på meg masse sexy og få masse tilbakemeldinger på kroppen og sånn. Hvem har jeg blitt? Hvorfor har jeg blitt sånn? Jeg vet at jeg blir eldre og perspektiver forandrer seg, men jeg bare handler uten å tenke meg om. Jeg lager innkjøpsvideoer. Jeg vet at det høres helt forbannet teit ut å sitte og snakke om, men jeg vil ikke gjøre det. Hva er det jeg driver med? Og så husker det, for dere som har fulgt meg såpass lenge, når jeg bodde på Geilo, så lagde jeg sketsjer hele tiden, sånn how girls get ready for party, og hva jenter synes om gutter, og altså sånne morsomme sketsjer. Og nå så bare sitter jeg rett opp og ned i senga og snakker om hva jeg har kjøpt i Thailand. Hvilke var den? Nei. Nå må jeg sitte og revurdere litt om jeg skal slette den Thailand-videoen. Jeg har faen ikke laget under dyna på flere måneder. Og det var den liksom... Det var den serien som fikk kanalen min til å vokse sånn. Farget håret grått har gjort da. Hvem har jeg blitt, liksom? Jeg bare kjenner at jeg har bare lyst til å grine. Ikke fordi jeg synes synd på meg selv, men fordi det er deilig å få et følelser, men jeg får det ikke til. Altså, sist jeg grein var for noen dager siden, og før det så har jeg ikke grinet på sånn 4 måneder. Og grunnen til at jeg grein for noen dager siden, var fordi at jeg var litt i den samme posisjonen som jeg er nå, bare at jeg hadde takket ja til noe som jeg egentlig ikke hadde kapasitet til, eller som jeg egentlig ikke... Altså, jeg kunne hatt kapasitet om det var noe jeg virkelig brant for, men det her var sånn, mi. Men så har jeg lyst til å være med på alt hele tiden, og så bare føler at jeg strekker ikke til. Ikke fordi at jeg er så sykt med å gjøre sånn sett, men fordi at kroppen min takler ikke så mye. Jeg er en enkel sjel samtidig ikke. Jeg tåler egentlig ganske mye, men på sånn der... Når jeg skal hit og dit på møter og reiser hit og dit og møkk og sånn, så blir jeg så sliten. Jeg føler jeg mister meg selv, altså. Har dere noen tips og triks til hvordan man blir bedre? Hvordan man får tatt tak i seg selv? Men nå føler jeg at jeg gjør noe riktig, fordi det er sånne videoer som det her jeg liker å lage. For det første så er det digg å snakke, og for det andre så vil jeg vise at hei, det finnes flere som deg, om du har det som meg. Men som sagt så skulle dette egentlig bare bli ha det på en annen vlogg, men så bare plutselig så ble jeg liggende og pratet litt lenger. Men gi meg en liten heads up i kommentarfeltet av dere. Hvorfor er jeg som dette, og finnes det flere av dere? Hvis det er flere av meg der ute. Ja, vi snakkes. Hei då!